Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Gårds TV. Han sitter bedre nå den introen, ass. Det skal jeg innrømme. Men ja, i dag skulle ikke komme av grønn bil hit, så vidt det jeg kjent med. Jeg kjører! Hørlig. Har du bare... Hva du har på deg nå, da? Ja, hva er det du har på deg, ja? Jeg har bare vanlige klær. Det har du ikke, det. Det ser ut som en daskpost. Du ser ut som en gart på en golfbane. Hva det står på armen din? Stå i ro! Ja, du ser det! Ja, men så stå i ro, da. Your crop care partner. Your crop care partner. Det er meg, det, vet du. Ta bort den der øksa di som går på strøm. Fy flate, det starter som det slutter. Men ja, jeg skal fôre ku. Hvor du skal? Jeg vil kjøre den der Strauss. Nei, den der, hva heter det for noe? Strauss. Hva heter den der maskinen, den der røde tingen med lang arm? Schaffern? Schaffern, ja. Ja, han står her. Bra. Flate, må du hente meg kraftmjøl snart også. Akkurat tak? Nei. Det er jeg. Det har du ikke, det. Nei, det har jeg ikke. Men så, da må du vente da, fordi at da må jeg gjøre... Da drar jeg med sekken din, ha det... Ja, du kan komme opp hit hvis du vil det, men det blir bare ekstra mye kjøring for meg da. For jeg må ned til høyloft uansett. Ja, det er jeg. Men ja, du kom litt fort på garnen min i dag, så jeg har ikke fått tid til å forberede at det skulle komme noe mer. Ja, men det må du vel gjøre da, Tor. Så da får du bare ha tid til å vente. En gærne musbæsj. Sånn, skal vi se. Du har ikke pratet om noen musepers. Jo. Nå må jo jeg drive og... Nå må jeg drive og koble tå på traktoren. Åh, da skal jeg synge en sang for deg mens. For nå er jo firestrekkeren her, bakerstrekkeren står inne der, og Fiat'en har ikke lastet apparat nå. Hør på hua. Du må kjøre Schaffer mellom i dag, Kevin. Hvorfor det, ja? Jo, må du koble på tå buntepigg. Og den der eller andre, og så må du kjøre mellom og lesse med. Nei. Nå skjer det masse tull med Thor igjen. Det vil jeg ikke ha nå. Så må vi se. Nå kommer jeg ned. Ja. Jeg er fornøyd med denne nye plassen og den nye vegen. Det ble fabelaktig bra. Ja, det er bra det. Så nå skal vi få lagt litt gras og slik, kastet på noen plenfrø, så det vekst gras imellom. Og så skulle vi bare rydde litt på denne vegen, så Jan Kevin laget. Så skulle det egentlig bare tatt inn noe litt til. Noen sugar beet. Sukkerbønne. Sugar beet. Sukkerbønne, jeg tror det. Nei. Neida. Nå ble jeg blu. Sånn. Må du ukse på... Du får alt. Å, en halvfull? Ja. Han vil ikke tømme. Vil han ikke tømme? Nei. Kanskje du måtte ha det her først. Ja. Jeg var ferdig med sånn tull i sted. Nei, det var det ikke. Pass den der sekken din. Uff, må jeg kjøre og tømme, og så komme av, og så fylle opp at, da. Nei, vent, Tor. Det er din skyld, Kevin. Hvor skal du nå, da? Nei, jeg skal ha ut høyet, da. Tar du den svingen? Jeg lagde jo høyde i hjertet mitt. Høyde i hjertet. Bare løp dette, da. Skjønte ikke hva du dreier med. Du skal drive og ta høy først, gæren. Nei, jeg får ikke løp til å... Jo, der. Sånn, dette ble bra. Ja, da lærte vi noe nytt i dag, folkens. Dette har jeg sikkert ikke lært før, for jeg kan ha sikkert gjort dette en gang døde meg, kanskje. Og hvis ikke, lært om mine feil. For Kevin er en... ja. Du har velta maskinen mi! Hjelp meg da! Er du driver meg for noe? Jeg har prøvd å skrike, men du svarte ikke. Jeg sto i ro, og så kom du innkast. Du har ikke stått og skreket på meg, for du har satt og sønge. Nei. Jo.
Åh, Kevin. Ja, men det var faktisk ikke min skyld en gang, for en gang skyld. Oi. Pass på huet mitt! Du var så tung! Frekk da, jeg. Jeg hang etter der, ja, takk skal du ha. Jo, vær så god, du. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Komma her og vrake sjefferen min. Ja, du vraka meg. Det var så vidt på siden. Fy for da. Stopp! Ah, ja, han var tom der, ja. Ja, han var det. Det så ut som han hadde i bøtter og spann mer og gå i jæsler. Du skal følge etter. Åh! Oh. Med sekk? Nei, men du sa jeg skal følge etter, sa du. Nei, åh, din bæsjklad altså. Hvor gir det? Men du sa jo det. Nei. Jeg skal følge med. Nei, jeg sa jeg følger med, sa jeg. Ja, du følger med. Så betyr det at jeg er proff til å følge med. Det er du ikke det. Jo. Nei. Men, det var voldsomt denne stemmen. Spørs da om kanskje buntelesingen skal takast oppscreen i dag, hvis man skal kunne se litt. Så jeg skal reise opp, perle meg opp i to bunt, og så bare se hva som er når vi nemmer hva vi skal ha noe. Mø! Ikke driv og vims i vegen, da! Vims er ikke, jeg sjekket Facebook. Ja, det holdt på bare det siste du gjorde også, da. Ja. La meg ta porten for deg før du går under. Spring, spring, spring. Fløtte råder, jeg sparket den midt i huet. Sånn. Dette er jo en dør! Ha, ha, ha! Å, kulo der, jo! Ja, du trodde for noe, da. Velkommen! Ja, thank you, partner. Til min fjøs. Ja, du har fengselet ditt, du. Slutt! Du har enda større fengsel enn meg, ser du vel? Nei, det ser ikke ut som et fengsel. Du er gigafengsel. Jeg kan fortelle deg hva du kan gjøre etterpå, når jeg reiser herifra. Nei, hva da? Da kan du gå opp. Også inne i dette nye bygget mitt, den verste greia, der står verslemassen. Kan du koble på den hengeren, og så kan du kjøre inn helgen her. Det kan jeg. Men først skal du fylle opp at foringsvogna mi er en tur til med kraftmjøl. Greit. Det var voldsomt å... Ja. Skal jeg fortelle deg en liten ting? Nei, nå hvis du har velta den igjen. Nei, jeg skal fortelle deg en ting fra virkeligheten som skjedde i helgen. Åja. I helga, vet du, så feirer jeg bursdag til min mor, ikke sant? Ja. Da var vi ganske mange, og så, så skulle jeg snakke om mitt hus, og så sa jeg «Din hus!» Du sa «Din hus!» Og det hørte jeg ikke enden på resten av kvelden. Hørte jeg bare «Åja, så Kevin, er det din hus?» Fy... Hele tiden, vet du. Det ble jeg siden av. Da er det slekt hva til «Who else but Kevin?» Jeg sa «Ja, det er i din hus!» Da får du passe på nå at jeg skal ha absolutt maks 500 liter. Ja da, maks mekker. Jeg rygget for tidlig. Maks mekker, du. 100, 200, 300, 400. Jep, det var bra. Det var 504 liter, da. Ja, lalalalala. Nei, du velta ikke, nei. Nei, det var nesten. Det var nesten brudemarsen gikk, Thor. Det er Larsen der. Ikke prate mye om brudelommarsjen. Hva Thor har for det? Sånn. Da kan du ta veslemassen og ikke Fiaten. Ja, det er på vei. Sånn, ja. Der sprang du rett i rumbollespydet. Ja, den så ikke jeg. Der fikk du slik der hakkespetthull i huet. Nei. Ja, det gjør det. Pass på ditt eget huet, du. Sa du Fiaten, eller ikke Fiaten? Nei, verslemassen som står inne i verset, den der som går oppover, den brune bygget. Sånn. Brune bygget? Brune enden på bygget. Der står den. Den der Fiaten, den er for stor. Den er så brei inn i lovene. Fiat Agri. Yes. Du, Thor? Ja? Til å ha nytt skur så har det veldig mye på utsida. Ja, jeg vet det. Jeg har ikke fått sortert ferdig. Yes, nei, men jeg skal fylle noe bunt, det er også så asme snart. Sånn, da er last nummer to på tur inn, og Kevin har ikke fått begynt å kjøre helmen da. Slutt! Det var en liten misunderstanding du tok. Ja.
Nå må det vel bli grønt på denne her skalaen her. Hopper jeg. Eller så må han egentlig kjøre mer, men det gjør vi ikke for da. Nei, det ble grønt. For et skur du har. Kult skur. Ikke mat for skuret mitt. Jeg er gærent. Hvor langs henger jeg du tek nå? Orkelen eller fasaiken? Det vet jeg ikke, faktisk. På den verste traktoren der, så tror jeg hadde kjørt orkel og ikke fasaik. Jeg tok den første jeg fant, det. Ja, nå var den svart, tenker jeg. Den er svart, ja. Ja. Og det er... Det er fasaik. Det er fasaik, ja. Vi ser det. Lol, to. Nå kommer jeg gjennom høyloftet. Jeg kjører på deg. Ja. Jeg blinker. Jeg har retten til å blinke her. Det er ikke... Da snerk, Johan. Kom da! Jeg skal inn der. Jeg skal inn der. Ja. Det er slutt å sikte på meg, for nå kjørte jeg ut. Sikter ikke på deg. Fy faen. Jeg skal inn der, fløtt deg. Ja. Du står jo der og blomstret med et blinklys. Jeg venter på deg. Blomster, da. Blomsterfinn, ass. Var det høy? Nei. Helm! Ja, det var det. Oi. Hvis ikke han hørte noe der på mikrofonen, så var det... Baron Grigg. Åh, var det han der hjemme? La seg veldig hardt og brutalt ned i buret sitt. Åja. Sånn, skal vi rygge inn at denne her Kuhn Food-mikseren. Tormarsjen går. Jeg lurer på hvordan det egentlig har gått med poteten min. Den er under behandling, holdt jeg på å si. Ja, men liksom, hvor langt er han har kommet i prosessen? Langt og lenge, søker husly her i natt. Da skal vi ta farten ned og se på deg mens Kevin driver med etter tullet sitt der. Jeg er ferdig. Ferdig? Ja. Ja, du kan faktisk stoppe der. Det er egentlig plass til meg, men det er unødvendig. Nei, men kjem du her nå, da? Ja, men jeg rydder jo. Tror du fortsatt var i fjøset, jeg skjønner det. Ja, nei, ja, nei. Skal vi se her, da. Potatis. Potatis. Skal vi se hvor mye potet som jeg har fått, som har vært potetmos på grunn til Kevin sin gjøring. Å, nå er det gang, vet du. Potetbrus. Sånn, skal vi se her. Ja, ja, det har vært ganske høyt potetgras, da. Ja. Hvis man ser på, hvis man ser på satellittbildet, hvordan ser det ut da, da? Og han er tidlig i vekststadiet. Nei, det er han ikke. Han er faktisk ganske midt på. En av de nærmeste dagene så er dette ferdig, det. Kevin! Hva er det, Thor? Rundt huset ditt, det er ferdig, det. Rundt huset? Nei. Jo, jo. Det står kan høstes inn. Åja. Oh, skjer, folkens. Er det gult? Det er oransjt. Er det oransjt? Ja, ja. Åja. Oh, så må du herve eller pleie jordet ditt, da. For du skulle bruke det som gjødsel, så. Ja, men hva er høstet din? Nei, men det vet ikke jeg. Det var du som sa at den ikke kunne høste inn. Tukker du ikke han det? Nei, jeg vet ikke. Det må du sjekke ut. Ja. Sånn. Nei, men da mens han sjekker ut hva han egentlig skal gjøre med jordet sitt, noe han burde ha sjekket ut før han ble sådde, så skal jeg bare ordne noen småtter i ære, folkens. Nå en tor på tur for å ødelegge jordet til Kevin. Så på med lærere, ja. Det er jeg driver med nå. Nei, nå skal jeg hervesunt jordet ditt. Ja, men det skal du få lov til. Hæ? Sånn! Enig. Skjær, vet du, folkens. Jeg er usikker på om dette her skulle herves ned. Jeg tror det er noe som skulle være pløgget ned, men jeg skal ikke masse inn. Vi skal herve. Ja, jeg har begynt å herve. Pass på alle steinene, da, som er rundt på hele jordet. Ja, det. Bli ikke mindre til deg. Og? Nei, for vi herver jo flere. Åh? Du må ringe til den kompisen din og få han til å komme og plukke stein hos deg også. Nei, jeg vil ikke det. Ser du... Jeg har liten her.
Ser du, jeg kjører gromtraktor. Du kjører fent? Nei. Nei, da ser jeg ikke at du kjører. Ja, det har vært på demokjøring, har du ikke det? Jeg kjører da masse i Ferguson min. Traktor er traktor. Nei. Da tar du feil. Så lenge den går framover, tar jeg traktor. Så da, bil er traktor da. Lastebil er traktor da. Og båt. Båt kjører på vatten. Det er ikke sikkert. Nei. Er du eier til sånn luftputebåt? Kjenner en båt. Anna. Nei! Det skal ikke ha noe copy-greier her. Ja, men jeg skulle vise at ikke alle båter er på vannet og bæsjklatt. Hva skjer? Nei, du, jeg vet ikke hva du driver med. Braka i setet i traktoren. Haha, du feis, ja! Nei! Det er den eneste grunnen til at du kan spraka i traktorsetet ditt. Det er det vel ikke, Tor? Det er det vel! Hva annet da? En steinras? Ja, det var det riktig. Kanskje jeg og Tor skal lage film? Lage film? Ja. Hvem skal lage film om det? Den onde snømannen i Valdres. Åja. Lager film om fangene på kortet til Kevin. Det er slutt med maser. Kanskje Thor skal være på Mesternes Mester. Hva da? Mesternes Mester. Hva er det for noe søppel? Det er jo et TV-program. Hva som skjer borte i Vika her nå? Nei, jeg vet ikke hvor du driver med, Kevin. Jeg tror det er du jeg som driver og tuller med meg. Hæ? Fikk man til å legge inn i busket. Nei, du har litt nettverksproblemer i dag, du kjære deg. Ikke hør på Thor, folkens. Det fikk vi alle erfart i sted, da du hørtes ut som du plutselig satt på FM-radio og pratet med. Fordi jeg gjorde det. Du gjorde det, ja. Jeg brukte AM igjen, ikke FM. Nei, du brukte AM. Hvor fungerer ikke AM her egentlig, irriterende? Fordi at AM var ikke normalt å bruke i Norge. Hvorfor ha bilene da? Alle radioer som var støttet AM hadde jo AM. Men du kan finne, du kan sette radioen din på AM, du, hvis du har en sånn god gammel line. Og så kan du lytte til polsk radio. Ja, men du gjør det før, eller? Ja, men det fungerer faktisk. Og da bruker jeg ikke sponsa TuneIn Radio. Men gjerne spons, hilsen Thor. Jeg har gratis TuneIn. Sånn, nei men jeg tror jeg og Kevin skal herve litt i oss når vi begynner å nærme oss ferdig, så kommer han. Trallalalal, Kevin er en snåling, trallala. Jeg er ferdig. Det er med, dette er kom og tørk. Dette her var faktisk så kjapt at jeg hadde egentlig ikke trengt å pause, men jeg vet at det er en begrensning på morosomt dette er å sitte og se på. Men hvor du skal ha her da? Skal jeg ha den der? Skal du bare ha herva mark rundt huset ditt? Nei. Jeg vet ikke, det er sent, det er september da, men det er ganske varmt, så det er kanskje det går og sånn. Ja. Men hvor hadde du vi har sådd opp da? Jeg vet ikke, jeg må sette meg det som jeg ser ut over listene og hva som er best i området her. Okay. Hvis vi utnytter oss til å gå på nett, for da kan vi stoppe her. Og så går vi på her. Bomull? Se. Det er lenge siden vi drømmer. Ja. Hvis vi går på gravfatten her. Nå hadde jeg tenkt å spørre folket, men det er ikke vits, for det er ikke noe poeng å gjøre. Du får 22.115 kroner for 1.000 liter bomull. Ja, jeg vet. Og da er en full bunt 100.000... Nei. Hvor store var det buntet natta, Kevin? Det store i hvert fall, jeg husker ikke. Nei. Så helt slik egentlig da, så burde du faktisk sådd bomull. Er det realistiske polen? Ja, det er det. Nei, men du, det har skjedd noe annet nå også nå. Ja. Hvis du går ut av masken din,
Nei, hva du har gjort nå? Nei, jeg har ikke gjort noen ting. Og så kommer du, jeg står der, skal jeg bare hente en ting i huset mitt? Skal vi se, det henger på gangen her. Fy flott. Hva er det jeg måtte? Kjempefin at det er huset ditt. Jeg skal ha den nøkkelen der, sånn. Så tar du den nøkkelen her. Og så kjører du bilen min. Og meg bort til Bob, for jeg skal hente min hjemmetrøkk. Oho, du der, men skal jeg få kjøre bil? Ja, jeg gadd ikke. Du har nesten dieseltur på denne her skuta her også. Ja, det er jeg, vet du. Du har hatt kvart tank. Skute? Ja, men det har jeg trua på, Kevin. Bomber. Ja. Det hadde jeg jo... Jeg kan sjekke en gang til bare på været, bare for morgenskild her. Skal vi se, 18-24... Ja, det skal, ja, vi ha TV. For det er jo, altså, bomull har jo ikke om Kevin drevet med seg av Belcu Profonde. Nei, men, ja, det gjorde vi. Det var der, da kjørte en betrøkk da, for da kjørte en grå en betrøkk, husker du det? Nei, det husker jeg ikke, men det gjorde sikkert det. For det var da du skulle løfte bunten med den grå en betrøkken. Ja. Og så fant vi ut at han vegde jo så mange tonn at... Ja. Nei, det støtter jeg opp under. Så da kan du egentlig prate med han der kompisen din, og så kan han komme og plukke stein, og så skal vi få bomull på neste episode. Ja. Det har jeg lyst til at vi skal gjøre, for det kan være morosomt å høste inn bomull. Nå håper jeg han har bølket traktoren din. Nei, jeg håper ikke det. Jeg håper han har vasket med. Agroteknikk, vær så god. Skal jeg kjøre det hele til døra? Barn, besøk igjen, jeg får gå inn og betale da. Gjør det. Hello! Sånn ja, nå kjører jeg. 17.700! Hva hadde han hadde gjort service med traktoren dine? Han hadde fylt på premium luft i dekka. Premium luft i dekka? Du? Betalte du inn det der, eller? Ja, jeg betalte. Okay. Det er kontoen din. Nei, jeg er kontoen min. Du? Hvis du bruker penger mine på dine ting, da blir det skallebank. Morten! Hæ? Hæ? Det er helt enkelt hår, jeg kjører ikke alt akkurat. Åh, hva krigger. Bølker du traktoren din i porten? Neida, jeg er satt på scenen akkurat. Hva var det bedre å kjøre nå? Velte i porten? Han til og med fylt på diesel for meg. Nei, men du, det er jo en... Det var synd at du fylt på diesel på bilen din nå. Det? Frekk. For nå begynner bilen din å pipe. Nei! Jo, er det mulig? Og jeg husker da du ikke forstod at det var diesel som peip på bilen din. Ja, jeg skjønte ingenting. Det er så mye gærent med bilen min, sa han da. Thor sa ingenting. Jo, det gjorde han det. Hørte ikke det. Trudde du på meg? Nei. Hvem måtte du da prate med og forhøre deg at det stemte at du ikke hadde diesel? Giants. Roger. Ja. Måtte det, siden Thor pleier å juge så mye? Ja, jøsses namen. Det er du som er juge, Per. Det er det. Men, da kan vi gå inn på butikksiden. Og så skal vi se. Jeg har den der. Da må du låne en maskin til en Bob du til å sette bomull med. Det må du faktisk. Er du driv med her? Bråker rundt huet mitt? Jeg parkerte. Parkerte du traktoren i garn? Ja, enn så lenge da. Du er så rotehuet. Jeg har jo besøk av Gartner James. Men jogge kommer han kompisen din til å bli forbannet. Han har malen av stein her. Dette kommer til å bli mange lass. Tror jeg må ringe Simon her altså. Ja, det var Simon. Nei, nå kom regnet. Ja. Hjelp, spring inn! Jeg vil ikke ha regn i huet. Nei, men Thor, du flyttet jo ikke, vet du! Skal du på DAS for å bruke telefon? Vær med. Hvor du skal der? Skal jeg bytte sko?
Hæ? Ja. Jeg skal ikke være støkk på den samme spøkelse. Dø! Ja. Det er deg, ja. Hva skjer her? Pass det, jeg kommer ikke laus. Ja. Gå vekk. Nei, men det står gå fast. Gå vekk, det smiller i pers. Du lukter dritt. Nei, det er helt nye klei også. Fysj, da fyr av meg. Nei, jeg vet ikke om jeg reiste med og etter dag, for det er det ordentlig kjøkken. Kjøkken? Hva har du gjort på kjøkkenet mitt, Thor? Hm? Det er det på kjøkkenet mitt nå. Ingenting. Gå nå ut da! Hvor er døra? Der ja. Du flate for en skrotbæsj. Døra min står oppe på traktoren. Hvor er bilen min der ja? Viskarmen bak fungerer. Thor, hva gjør du? Var du der? Husveggen! Ok, nå! Kevin! Slutt å tulle med meg! Din forbaskede snabel! Hva har du gjort med bilen min? Jeg har ikke gjort en dritt med bilen din, jeg! Du rygget beint ned, vet du. Ja, men så du ikke at jeg drev og svingte og snudde? Nei. Nokre ganger. Jeg sier nokre ganger. Pass på din egen nokre dam, du. Skulle slått deg i huet med en spade. Nei. Jo. Sjøvælala. Tenkte jeg da at jeg skulle være snill, vet du, fordi at nå når du skal sette den der slags bomullen din, så kan jeg tømme bæsjelleren til dyra hos deg. Ja, vel. Jeg har ikke hatt at døra inn hos kjøen mine, Kevin! Nei, det har jeg aldri. Det må jo ha luft da, så kan det være uten luft. Nokre ganger. Tenk på om lynet har gått inn i fjø... Nå er jeg oppe i andre etasjen og har porten oppe. Er du sånn også? At lynet går inn døra? Jeg er så lei av folk som sier det tullet her. Har du ikke hørt om kulelyn? Det er tull! Nei, det er det ikke. Jeg har alltid døra oppe. Ta gulene. Ta det kan vel inn i døra, sier jeg. Ja, tror han banker på gården, du, eller? Sier jeg da. Ta google kulelyn, du. Nei, aldri i livet. Stopp bilen min! Jeg stopper hele dagen. Din kake! Den må jo gå varm. Nå gikk jeg opp på bilen din nå. Så, det var den bæsjeskåden. Hør nå! Så her er det luftig plass. Her kan man hoppe fra kjøkkenet til Stogo. Å, det er sånn tull du driver med. Kevin! Hva er problemet ditt nå? Så her, jeg har busk i taket. Æsj. Skal bygge min nytt hus, er noen av jeg har tjent meg litt penger. Skal det, ja? Ja, da skal jeg sende... Gå ned! Prate! Det er Ming-vasen min. Du ser ut som en ding-vase, du. Jeg skal selge kjøtt. Hvem sitt? Jeg skal selge storfe og gris. Åja. Det? Da skal jeg tjene meg til multimillionær, og så skal jeg bygge min nytt hus. Alt jeg hører er ljug, løgn og ekstra ljug. Alt som jeg hører dette ut av kjaften din er bæsj, bæsj og bæsj. Nei. Ah, fy flate. Nei, stakkars folk som må sitte og høre på alt dette dumme musi. Det er jo du som er verst, da. Nei, det er det ikke. Du som såkalt skal være en voksen person. Ja, sa du. Du er over den alderen du, vet du. Du er bæsj. Nei, men... Jeg tror vi gjør det enkelt, og så bare avrunder med det, for da vet vi hva som skal skje neste gang. Da skal vi så bomull hos han der, og så skal jeg kjøre møkk på jorda. Så det tenker jeg kan bli moro. Å, det var det du mente med å tømme møkkskjelleren. Ja, for da får du møkk rett på jorda, vet du. Ja, men da får jeg møkk ut av bomull. Ja. Shit. Det er mer verdt. Sånn som meg. Masse verdt. Ja, just. Det? Lol. Nei, men nå, folkens. Kevin, si ha det. Ha det bra. Yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!